Hei, jeg skal lære hvordan dansen vår. Vi har to deler, så følg med nå. Del 1 starter med venstre armen opp, høyre armen opp, venstre to ganger. 1, 2. Gå frem, snu, frem, snu med høyre fot. Frem, snu, frem, snu. 4 skritt fremover med knipsing. Og 1, 2, 3, 4. Siden klapp, siden klapp. Siden klapp, siden klapp. Disco dance. 1, 2, 1, 2. Kast hendene opp, opp, ned, ned. Opp, opp, ned, ned. Spinn til høyre, og så klapp. 1, 2, 3, 5. Rist alt du kan, og gå bananas. 5, 6, 7, 8. Og sånn blir det med musikk. Del 2 starter med splitt beina og hopp fremover. 1, 2, 3, 4. Hopp til venstre og kryss høyre foten bak på 15. 5. Spinn rundt. 6. Splitt. 7. Og hodet. Og 8. Len deg bakover og gjør 4 armer opp i luften. Så. 1, 2, 3, 4. Hopp frem, samle beina. 5, 6. Og så twist til venstre med armene i luften. Og 7. Og 8. Gå 4 skritt fremover. Kast armene opp, opp, ned, ned. Så høy, høy, lav, lav. Spinn rundt i cirkel. 5, 6, 7, 8. Gå bak og skipp bena. 1, 2, 3, 4. Så diskodans. 5, 6, 7, 8. Det er avslutningen på del 2, og sånn blir det med musikken. This is